tror den aller første leseropplevelsen min, som jeg husker veldig tydelig, det, og jeg husker omstendighetene rundt den leseropplevelsen. Jeg var kanskje 7-8 år, og jeg leste selv. Og jeg hadde fått en roman av min mormor. Og jeg husker at jeg lå I sofaen. Jeg husker det åpne vinduet. Jeg bodde I Stockholm på den tiden. Jeg husker det åpne vinduet. Jeg husker den store hvite hunden som lå I sofaen. Og at jeg leste denne boken og tenkte, kan det være så deilig? Kan det være så fantastisk? Dette som skjer meg nå. Og jeg husker hvilken bok det var. Og på norsk så heter den Frøken detektiv og det glødende øyet. Altså Nancy Drew-bøkene. Det var en krimi for barn I denne serien med Nancy Drew-bøker. Det var stort. Før det så leste jeg jo, ble jeg mye lest for, særlig av min mormor og av min far. Og da gikk det jo mye I både folkeeventyr, Asbjørnsen og Mo, H.C. Andersen, men også mye Tove Jansson og Astrid Lindgren, Maria Gripe, altså som alle gjorde uutslettelig inntrykk på meg. Det særlig én bok av Astrid Lindgren som handler om en liten pike som farer ned I dødsriket, eller I underverden, som ligger rett bak en rosebusk, og møter sin lille tvillingsøster der, sin lille skyggesøster eller usynlige søster, som heter Ylva Li. Og den boken, og den hadde også så vakre tegninger, heter Min aller kjæreste søster. Og det en bok som har vært med meg hele livet. Jeg tror Nancy Drew forlot jeg I barndommen, men lille Ylva Li og Astrid Lindgrens underverdener, I flere av Astrid Lindgrens bøker har jo vært med meg hele livet. Dette med å fortelle historier, det går jo også tilbake til barndommen, til tidlig barndom, og kanskje også til tidlige leseropplevelser. Altså med en gang jeg for eksempel hadde lest Min aller kjæreste søster av Astrid Lindgren, så for jo jeg også ned i det som jeg da definerte som underverdener og dødsriker, og jeg begynte jo å ha usynlige søstre som jeg snakket til. Altså leken var jo en form for historiefortelling. Eller det vel det lek er jo en form for historiefortelling, et narrativ. Jeg var jo mye alene, jeg reiste mye rundt omkring med moren min, og I og med at jeg var så mye alene, men også at jeg leste så mye, så tror jeg at det å leke og det å fortelle startet ganske tidlig. Jeg tror jo at å skrive det må inneholde en viss grad av lek. Men det også litt på død og liv. Og det noe med å prøve å få disse to tingene. Altså leken. Og det som absolutt nødvendig. For det ikke noe vits å skrive noe som ikke nødvendig. Eller presist. Eller konkret. Eller på alvor. Og det at noe på alvor vel ikke det samme som å ta seg selv på alvor. Eller Men det å ta det håndverket, eller ta det på så stort alvor, og det tema man skriver om, eller det man prøver å gjøre med språket, på stort alvor, og samtidig leke og tenke, det ikke så farlig. Jeg pleier å ha liksom et sånt bilde av som Buster Keaton på en side, og jeg vet ikke hvem som en stor alvorskvinne. Det kan vel være Virginia Woolf, for den saks skyld. Altså, det noe med den, nettopp den kombinasjonen av lek og alvor. Eller for å sitere en av Sveriges beste forfattere, som har den
vackraste titeln ever. Den allvarsamma leken. Det är väl det som är att skriva. Hjalmar Söderberg. Skriving kan ju vara både alltså det kan vara vidunderligt. Det kan vara åh, så lätt. Vad var det som var så vanskligt? Varför jag gick runt I ett eller två år och syns att detta var så svårt, att detta var så vanskligt. Detta är ju lätt som ingenting. Och jag har stått upp tidigt och jag har skrivit och jag har till och med tagit mig tid till en god kopp kaffe och en deilig stycke chokladkaka så har jag skrivit lite till och allt bara faller på plats och jag sover gott om natten. Alltså det kan ske av och till. Den känslan av att vara alltså vara helt till stede I det du gör. Och så är det ju någon gånger hvor det är helt förfärligt att skriva. Fordi ingenting går, ingenting faller på plats. Jag har ju ett lite ark, ett lite skilt som jag har skrivit själv som hänger över skrivbordet mitt. Ett citat av Virginia Woolf från ett upptag, det enaste upptag som finns med Virginia Woolf. Något hon sa på BBC för länge sedan. Och hon har en helt annan stämma än det jag trodde. Oh, she's much higher voice than I thought. A little bit like the queen. Alltså det är väldigt fint, men hon säger så fint. Hon snackar om språk. Och så säger hon plötsligt att skriva handlar ganska enkelt om att finna de riktiga orden och sätta dem I riktig rekkefölje. Och av och till kan det ju gå ett år eller två eller tre hvor det inte går. För att skriva handlar om det handlar ju nettopp om att finna en form. Alltså rekkefølgen, men en form, en struktur, en koreografi, en arkitektur, en komposition. Alltså du kan ha världens bästa story eller plott eller idé, men utan en form som handlar om struktur, men det handlar också om rytmer, stillhet, pauser, farger, alltså att du vet någon om hur det rätt och slett ser ut. Utan det så är ju den världens bästa historia är helt ointressant. Och så handlar det ju om att finna det precisa ordet och vara I språket på en ärlig måte. Och jag är ju blivit väldigt lei av metaforer och symboler och allt sånt. Alltså jag vill helst inte bruka metaforer längre I det jag skriver. Alltså det som står där är det som står där. Det är det som är. Det är inte att det är nog. Nå står det dette, men det betyder egentligen något annat. Och jag liker allra bäst också de böckerna som är det som står där. Det är det det är. Och det man snackar ju mycket om vad som är sant och vad som är inte sant I litteraturen, men det som är sant är ju det som sker I språket. Att det är akkurat det det är. Stora delar av skriving är ju rätt och slett vardag. Det är varken nytelse eller lidelse. Det är liksom sån lite traurig vardag. Du skriver inte särskilt gott. Och så är det kanske att bli så pass erfaren att man vet. Och detta hoppas jag detta tar ju lång tid för man klarar att acceptera sin egen dåliga skriving, men man kan inte skriva gott för man har skrivit dåligt. Och av och till så jag menar med min sista bok så skrev jag en annan bok. I två år höll jag på med en bok som döde eller den var död. Den var rätt sett en död bok. Och så är det liksom det att ta det där greppet och si detta är en död bok. Den måste jag kasta. Jag måste börja på nytt. Skrivning är ju alltid att börja på nytt och börja på nytt och börja på nytt.
og prøve igjen, og prøve igjen, og prøve igjen. Og det derfor jeg tenker at egentlig skrivesperre jo ikke en... Skrivesperre ikke så dumt hvis man ikke gir seg hen til den. Det har jeg gjort mange ganger. Jeg har gitt meg hen til den og sier jeg får det ikke til, jeg får det ikke til, og så gå inn I en depresjon, eller ja, bare gi seg hen til det at jeg ikke får det til. Men en skrivesperre jo egentlig en god ting. Den kommer til deg og sier, her det noe som du må finne ut. Her det en vegg som du må prøve å komme rundt eller bryte deg igjennom. Her det en dør som må åpnes. Altså en forfatter som aldri har skrivesperre, og som bare har en opplevelse av flow hele tiden, det kan man være ganske sikker på at det ganske dårlige greier som kommer. Jeg tror det var Joyce Carol Oates som jeg hørte en gang si at det ingen som lyver så mye om skriving som forfattere. Som hvor de I boken, hvor langt de har kommet, hvor mye de jobber, at de så disiplinerte og alt sånt. Så, men jeg har noen ting som jeg må gjøre for å klare å skrive, og det å gå. Jeg må gå hver eneste dag. Så ikke nødvendigvis før jeg skriver, men jeg må vite at jeg skal gå før det blir mørkt eller før det blir kveld. Og så prøver jeg å tenke at jeg skriver ikke skal sitte så alt for lenge å skrive, bortsett fra når jeg har en deadline eller skal bli ferdig med noe sånt, men egentlig sitte ganske kort, sånn at det litt igjen I hjernen, eller I kreativiteten, eller hva man skal kalle det, til neste gang jeg setter meg ned. Altså ikke skrive seg ut, hvis det nå skulle være en sjanse for at det var så mye på hjertet den dagen, at stoppe, jeg tror det var Hemingway som sa, stoppe midt I en setning. Så jeg har en sånn liten eggeklokke, det? Jeg vet ikke om det heter eggeklokke på dansk, men en sånn som sier tikk, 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 som går rundt et par ganger. Og enten sitter jeg 1 time, eller 2 timer, eller 3 timer, eller 4 timer, men ikke så mye mer enn 4 timer I strekk, før jeg I hvert fall må ut og gå. Og så leser jeg alltid veldig mye når jeg skriver. Jeg har hørt forfattere som sier at de ikke vil lese mens de sitter og jobber med en roman, for eksempel. Så vil de ikke lese andre romaner. Fordi det på en eller annen måte besudler det de holder på med, da, eller altså, forstyrrer den egne stemmen. Men for meg så Jeg tror jeg innser mer og mer jo eldre jeg blir og jo lengre jeg holdt på I dette gamet, at skriving en kollaborativ øvelse. Ikke nødvendigvis at man sitter sammen med andre og skriver, fysisk med andre mennesker, men at det å lese andre blir viktigere og viktigere for meg å liksom på en eller annen måte forstå at jeg en stemme I et kor som prøver å finne de riktige ordene I den riktige rekkefølgen. Og jeg liker så godt å tenke på at jeg I dette koret av levende og døde som har erfart livet og erfart at ting kan være vanskelige, erfart historiske begivenheter, erfart en politisk hverdag, en personlig hverdag, som har skrevet om det og har sittet og hatt det svært og prøvd å finne ord for det. Og det at å liksom finnes I det koret, det betryggende I forhold, altså det betryggende. Man sier jo ofte at skriving, altså det så ensomt. Og på mange måter det jo ensomt, for man sitter jo alene, man kan ikke, altså man jo stort sett alene når man sitter og skriver. Men det at det finnes
liksom et summende kor av av stemmer. Og det å være sammen I det koret, det en for meg fin måte å tenke på på skriving på. Det som så vidunderlig med lesning at man kan lese eller klassisk litteratur og samtidslitteratur litt sånn om hverandre. Altså at det at noen død, som vanligvis en sperre for en samtale, ikke det med lesning. Så på en og samme dag så kan man svinge innom en altså Virginia Woolf som skriver om sin mor eller skriver om Mrs. Ramsey som jo som en morskikkelse kan lese Deborah Levy som en samtidsforfatter som jeg setter stor pris på som skriver så nydelig om å se sin mors ansikt I speilet. Og det jo ofte noe kvinner frykter litt, altså at vi plutselig ser ut som våre mødre, men at hun har en sånn vidunderlig måte å si «Oh, hello, mother, there you are!» Og at det en slags glede for at I en tidligere bok så har hun beskrevet sin mors dødsleie, at hun blir så glad for å se moren der igjen. Og så kan man lese, gå langt tilbake, Iliaden. Og da ikke en mor, men det en nydelig liten scene. Iliaden jo bare krig, ikke sant? Krig, oppstillinger, ny krig, slag. Achilles ligger I telt og sur og furten, men liksom det alle disse oppstillingene. Men en liten scene om fiendekongen Hektor, som kommer hjem, kledd I full mundur og hjelm, og hans ansikt tildekket. Og så møter han sin lille 4 år gamle sønn. Og sønnen begynner å gråte med en gang. Han ser da sin far. Og så skjønner Homer, og derigjennom Hektor, at det han må gjøre å ta av seg masken, ta av seg hjelmen sin, så sønnen kan se hans ansikt. Og da slutter sønnen å gråte. Så 1000 år gamle verk, og helt moderne verk, om hva det altså om morskap, farskap og barndom. Bare sånn, helt som om de snakker i samme rom. I tillegg til å lese andre bøker, og I tillegg til å gå, så jeg jo, altså, jeg må hele tiden få input fra andre kunstarter. Jeg tenker jo veldig mye på skriving som I forhold til dans, sannsynligvis fordi jeg danset selv som ung, og tatt med meg mye av tanker rundt koreografi I skrivingen. En av mine yndlingskoreografer heter Merce Cunningham. Han var jo samarbeidet med John Cage, komponisten John Cage, og levde også sammen med John Cage. Men Merce Cunningham, han var jo en fantastisk koreograf. Og så sa han noe som jeg synes så klokt. Han sa at han skjønte noe om koreografi når han skjønte at han kunne gå bort fra center stage. Altså han kunne slutte å fokusere på det som skjedde midt på scenen. Og åpne hele scenebildet. Sånn at det kunne skje noe der, det kunne skje noe der, det kunne skje noe der, det kunne skje noe der. Altså bort fra den klassiske ballettens liksom center stage, symmetri, det fører til det, det fører til det, ikke sant? Men alt går I senter. Men det skjer
allting sker hele tiden overalt. Og det jo virkelig overførbart til litteraturen. Og det å se dans, og se at det skjer, og se hvordan kropper beveger seg gjennom rommet. Og det ofte noe jeg tenker på når jeg skriver, så tenker jeg på liksom, hvordan ser rommet ut? Hvor mange kropper befinner seg I dette rommet? Det en ensom kropp? Det to kropper? Går de fra hverandre? Kommer de sammen? Altså, hvordan beveger de seg? Vi har jo ikke egentlig så veldig mange grunnbevegelser, vi mennesker. Så vi kan stå, gå, ligge, ja, det noen flere. Men innenfor der det jo uendelige variasjoner. Så sånn tenker jeg jo veldig mye når jeg skriver også, og prøver å tenke nesten som en koreograf. Og film det samme. Jeg jo filmnerd. Selv om jeg aldri har jobbet I film, så jeg filmnerd, ikke sant? Men det å liksom se hvordan det jobbet med nærbilder og gå langt bort og så gå helt inn, ikke sant? Det akkurat det samme gjør når man skriver, ikke sant? Man ser noe helt annet når du går helt tett enn når du går ut. Og hvordan du klipper, ikke sant? En film jo ingenting hvis den ikke har altså det på klippebordet ofte at veldig mye av filmen skjer. Og kunst, vi sitter jo her på Louisiana, altså billedkunst. Det å kunne stå foran et verk og bare se hvordan det verket lever og virker I en, eller I meg. Og så kommer det ut, og det noe jeg forstår når jeg setter meg og skriver. En forfatter lever jo I sin tid. Jeg skriver I bøkene mine ut fra den tiden jeg lever I, og tar den inn I bøkene mine. Men så det jo mange andre måter å holde på med litteratur, og arbeide politisk, eller arbeide kunstnerisk. Og jeg, akkurat som jeg leser bøker hele tiden, eller går til andre kunstnerskap hele tiden for å prøve å finne ut, ja, men hvordan gjør de det? Hvordan gjør de det? Hvordan gjør de det? Hvordan gjør de det? Jeg må ha det til å, liksom, jeg må forstå hvordan hun gjør det. Så les en danske poeten Inge Kristensen, ikke sant? Ja, men hvordan gjør hun det? Hvordan får hun det til? Ikke sant? Det kan man bruke et helt liv. Og prøve å finne ut. Men, det, men så jeg så heldig at jeg også da gjør mange forfatterintervjuer, og har begynt å lage forskjellige måter som kunstnere eller forfattere og andre kunstnere kan møtes og gjøre ting og se hva som skjer. Og intervjue forfattere, og ikke bare forfattere, men kunstnere generelt, men og liksom stille de samme spørsmålene, da. Hvordan skriver du? Hvordan leser du? Hva ser du på når du skriver? Ser du på en vegg, eller ser du ut? Og under pandemien så laget jeg jo en podcast som var intervjuer med forfattere fra hele verden. Det jo sånne med sånne spørsmål som «How to proceed?» den formuleringen kommer vel egentlig fra bruksanvisninger, altså sånne, og jeg en elendig bruksanvisning leser. Når noen sier til meg, ja, men du kan jo bare lese bruksanvisningen, for at jeg klarer ikke, jeg har en sånn hjerne som når jeg begynner å lese en bruksanvisning, så skjer det noe bare, jeg bare forsvinner. Så det åpenbart ikke svaret på how to proceed jeg ute etter, om det nå så å installere en ny iPhone, eller sette opp en ny iPhone, eller liksom livets store spørsmål. Nei, jeg tror det jo ikke, det jo det å
bomme hele tiden, som vi sier på norsk, det jo det å liksom prøve ut hele tiden. Og komme frem til noe. Og så komme frem til noe som faktisk bryter med det du kom frem til der. Og så komme frem til noe som bringer deg litt til høyre. Men så det til venstre. Altså det det liksom, det tar aldri slutt, og det jo det jo vidunderlig hvis man hvis man med på det. Og så tror jeg det riktig kjedelig og trist og vondt. I hvert fall sånn det for meg, når jeg liksom ikke klarer å være med på det da. Sånn, er det her, liksom sånn. Jeg bare blir overveldet og ikke får det til. Men det handler jo ikke om å det handler jo om å ha overskudd nok til å være oppmerksom til stede, langsom og nysgjerrig og vennlig. Da tror jeg det kan gå å skrive en dag til.